Ja, det høres kanskje litt flåset ut, men noen sier jo at ensomhet, det er den nye folkesykdommen i Norge. Men altså, ting kan tyde på at det langt på vei stemmer. En av ti nordmenn sier at de føler veldig mye på ensomhet. Og ikke minst blant de unge som er altså opplevd ensomhet i vekst, som det heter. En av fire unge nordmenn sier at de ikke har noe sted å vende seg til, eller noen å vende seg til når ting blir tøft. Hva vil det si å være ensom i det store fellesskapet som vi lever i? Og ikke minst, hva kan vi gjøre for å bøte på det og for å få folk inn i det store lappeteppet som vi alle er en del av? Otternes, du er professor i pedagogikk og... Det er et vanskelig navn, men det er rådgivningsvitenskap, heter det. Rådgivningsvitenskap. Men det er ingen som forstår hva det er, for det handler om alt annet enn å gi råd. Du kan jo egentlig si at det handler om vekst og utviklingsprosesser fra individ til samfunnsnivå. Mm. Så jeg jobber mest med livskvalitet til folk som strever med livet. Hva betyr sosial inkludering i det å ha et godt liv? Et godt liv handler om en balanse mellom både det å føle at man har et verdi som menneske, og føle at man kan være en deltaker i samfunnet. Så det er på ene siden, og det er et engelsk begrep da, som vi bruker, mattering, som er litt vanskelig å oversette norsk. Yes. Vi har oversatt det foreløpig med en sånn blanding mellom betydningsfull, verdifull, anerkjent. Ja, men skjønner liksom intuitivt hva det er. Jeg likte den, ja. Ja, så det er liksom en verdi, altså det har Isak Prilletenske, som er en samfunnspsykolog, som vi bruker som inspirasjonskilde her da, som han også, vi har ansatt hos oss. Han snakker om mattering som en, det er to psykologiske dimensjoner om å balansere mellom to feel value, den add value. Hvis vi skaper samfunn som bare handler om å feel valued, så kan vi få et veldig individorientert, konkurranseorientert, misunnelsesorientert samfunn, et jeg, ja, for eksempel, mens du må balansere det med at du har en reell mulighet til å være en deltaker i samfunnet, deltaker i livet ditt, en deltaker i lokalsamfunnet eller de fellesskapene du er medlem av, da. Så foreløpig har vi kalt det betydningsfull. Så livskvalitet for meg er egentlig å føle at du både har verdi og at du kan være deltaker. Hvordan er det man havner utenfor dette? Hvordan er det man havner utenfor den flokkveven? Altså det er mange måter å forstå det på. Man kan jo oppleve det. Alle tenker jeg opplever det her i en eller annen form i opplevelsen av livet. Og noen kan jo da havne i langvarig utenforskap. Det kan jo handle om alt fra å være ensom med at du blir utestengt, eller mobba, eller ekskludert fra venneflokker eller sosiale relasjoner, alt fra barnehagen og opp. Men det kan jo også være at man blir satt i livssituasjoner hvor man ikke har muligheten til å være en samfunnsdeltaker, for eksempel bli fattig, eller for eksempel at man blir alvorlig psykisk syk, eller rusmidler og så videre, som kan gjøre at man av og til mister den sosiale, verdifulle rollen, da, at du er til nytte, eller at det er bruk for deg i samfunnet, eller at det er bruk for deg i den gruppa, eller i det klassen, eller i familien din, eller andre former. Og da tror jeg at du fort kan føle på utenforskap. Jeg hadde et prosjekt sammen med ungdommer en gang, hvor folk sa at det er så mye fokus på kommunikasjonsferdigheter, og hvem jeg skal være, og likes og så videre. Kan ikke vi bare gjøre noe sammen, og så blir vi kjent gjennom å gjøre noe sammen? Mm. For de opplevde at det var så mye fokus på seg selv. Mm. Og da blir det kanskje det bildet, og så kanskje fanger vi opp litt sånn diskusjoner og bilder fra film og media og nyheter som gjør hvem er det jeg skal være, hva er godt nok. Mm. Du har jo God Nok-festivalen oppe i Nord, også, som jeg synes er en god... Hva er det en egen festival som handler om å være seg selv? Ja, det er en musikkfestival utenfor oppe i Nord-Norge. Det var egentlig en jente som tok livet sitt. Og så på grunn av det samme jaget om å være perfeksjonistisk. Og så var de to søstrene tenkte at vi skal ikke være perfekt, vi skal være God Nok. Så de har laget God Nok-festivalen, så det er fantastisk bra. Gåsehud da. Ja, kjempekult. Mm. Vi vet jo for eksempel også fra forskning at folk som deltar og opplever at man har et liv man verdsetter og opplever seg verdig, de deltar også mer i samfunnet, og de som deltar mer får økt livskvalitet. Mm. Så jeg tenker at det å lage arena hvor at du opplever at du kan gjøre noe sammen uten å bli vurdert, er kanskje budskapet da.
Altså, hvordan kan man skape møteplasser? Hvor da for eksempel forskjellighet? Jeg tenker det ene er å gjøre noe i lokalsamfunnet. Lag inkluderende lokalsamfunn. Dugnader. Alt mulig, invitere hverandre på aktiviteter og så videre. Men det andre er jo at kanskje man skal gjentenke litt institusjonene. Sånn skole, barnehager, at det ikke bare er institusjonene som leverer oppveksttjenester, men en møteplass i lokalsamfunnet. Mm. Så i Trondheim, når de skulle legge frem ungdataundersøkelsen, for eksempel i en skole, så inviterte de ikke bare foreldrene til dem som gikk på skolen, men inviterte hele nabolaget. For at alle bryr seg om ungene. Spill på alle gavene og ressursene som finnes i lokalsamfunnet. Og så er det å knytte sammen og mobilisere det. Det er jo blitt en sånn festival i Bergen som heter Dragefjellfestivalen, har det blitt. Som egentlig startet med at det var ganske sånn polariserte relasjoner i nabolaget mellom eldre og studenter. Generasjonskløft? Ja, de har laget en festival hvor at de som er tatovører, frisører, musikere spiller. Det er barnefestival på dagen, og så går det over til en voksenfestival på kvelden, og så har det skapt at det har til og med påvirket boligprisene og kvaliteten på livene til folk der. Da. Så det er noe med at det er ikke organisert gjennom medlemskap. Nei. Du bygger på de sosiale relasjonene som er der, og så knyttes det. Fellesskap gjennom å gjøre ting. Thomas, du er forsker i ensomhet. Hvordan definerer du ensomhet? Ensomhet, det er et sånn smertefullt savn etter sosial kontakt. Det kan dreie seg om mangel på nærhet og tilhørighet med andre mennesker. Det kan dreie seg om kvantitet, at du har for lite sosialt nettverk, for lite sosial kontakt. Eller at du har mangel på en sånn nærhet med en person, en som forstår deg, en som du kan betro deg til, som du kan søke støtte hos. Du kan si at det er en subjektiv størrelse, det avhenger av hva slags ønsker du har om sosial kontakt versus hva du har. Så det er noe annet enn en ren sånn objektiv sosial isolasjon. Mange av oss er jo ganske fornøyd med å leve et ganske ensomt liv, men andre har et veldig rikt sosialt liv, men likevel føler på en ensomhet. Ofte så blir det jo litt misforstått, synes jeg, da, at det her med den positive ensomheten, det er liksom et annet fenomen, det her med solitude, som heter på engelsk, som vi mange er veldig glad i, og som kan oppleves veldig positivt. Du vil dra på sånn retreat, buddhist retreat, hvor du ikke skal snakke i en måned og sånn. Ja, da vil jeg si at du kan leve ganske isolert, men at du ikke er ensom. Altså denne smertefulle opplevelsen av isolasjon, da? Eller, ja. Er det mer av den i dag enn det var for 50 år siden? Nei, det er lite som tyder på det. De ensomhetstallene helse er veldig stabilt. Hvis noen ting, så har det kanskje gått litt ned sånn på landsnivå, i hvert fall i Norge, som handler mye om at de eldres livskvalitet og ensomhet har blitt bedre. Men når det er sagt, så er det en alarmerende økning av ensomhet og psykiske plager blant de unge, unge voksne og ungdom. Der har vi, og selv blant jenter, så har det skjedd store endringer de siste 15 årene, hvor tallene har blitt nærmest fordoblet, da. Den der økningen med sosiale medier og digitale hjelpemidler og telefoner og sånn, den har gått parallelt med den økningen. Sånn at det er naturlig å tenke at det er en sammenheng her, da. Så det kan handle om at den sosiale kontakten på sosiale medier er ikke helt tilsvarende den fysiske kontakten, at det ikke er liksom et fullgodt substitutt, da. Den er ganske skadelig, kanskje den her sosiale sammenligningen man gjør på telefonen, sånn at den på en måte ødelegger litt av den positive alenetiden. Det blir liksom som barnet som sitter hjemme og koser seg på egen hånd, så ser den ut av vinduet de andre leker, og så plutselig så føler den på et savn eller et utenforskap. Mens du før ikke helt visste hva du gikk glipp av, så vet du det nå, fordi at du ser det jo på sosiale medier at de andre gjør ditt og datt, og de fremstiller seg selv med en sånn rosa lys, at du... Og det kan føre til at du blir mer misfornøyd med ditt eget sosiale liv og sosiale kontakt, og at du føler på en lengsel som kanskje ikke ville vært der ellers. Da. Ser vi nye sosiale nettverk, for eksempel i form av mye utskjelte sosiale medier, altså kan det... Ja, altså de sosiale mediene er interessant, fordi at blant eldre så ser vi at det er større sånn grunnlag for at de har positive effekter. Man driver ikke så mye med den negative sosiale sammenligningen, tror jeg. Man bruker sosiale medier mer sånn, på en meningsfull måte og konstruktiv måte i forhold til å treffe andre folk og omgås, fordi man lever ofte litt isolert, man kanskje har helseproblemer som hindrer deltakelse og så videre. Så der ser man at de sosiale mediene er mer positive. Hvis man tappte en livsledsager, for eksempel, så kan det være en god måte å finne nye nettverk.
Mens blant yngre så ser det ut som at det har en mer negativ virkning. Man driver mer med sånn negativ sosial sammenligning. Og mer FOMO og mer mobbing og mer FOMO og utestenging. Trolling og utestengning og så videre. Hvilke konsekvenser har ensomhet for samfunnet? Jo, det har ganske store konsekvenser. For individet som ensom så ser vi at ensomhet, særlig over tid, da, når det blir et alvorlig problem, så kan det føre til en lang rekke sånne fysiske, somatiske og psykiske helseproblem. Økt risiko for hjerte- og karsykdommer, dårligere immunforsvar, økt stressnivå og psykiske problemer, angst, depresjon og så videre. Selvmordstanker, og det går jo også utover kognitiv fungering blant de eldre særlig. Og mye av det her handler om at ensomhet fører til sånn stressreaksjoner, stresshormoner og dårligere søvn, mindre aktivitet. Man spiser dårligere, sover dårligere og så videre, særlig blant de eldre da. Det er litt rart at det ikke er mer oppmerksomhet både blant leger og på samfunnsnivå, fordi at det er jo forbundet med de samme negative konsekvensene som røyking og fedme og så videre. Så det er ganske alvorlige konsekvenser som på gruppenivå, selv om det er store individuelle forskjeller. Og ensomme personer, de deltar mindre i sivilsamfunnet, de har mindre kapasitet på jobben, de har dårligere sosiale relasjoner. Og de belastningene for det psykisk og fysisk helse, selvfølgelig koster jo det samfunnet økt bruk av helse og sosialtjenester og så videre. Ja, så denne verdensdagen for psykisk helse, altså tema er ensomhet. Målet er jo å prøve å opprette flere, på en måte, redusere ensomhet ved å opprette flere møteplasser, da, eller måter å bringe folk sammen på. Hva vil du foreslått? Ensomhet arter seg ulikt for den enkelte, og årsaksforklaringene kan være så komplekse og sammensatte og individuelle, sånn at de one size fits all-tilnærmingene, det synes ikke funker så veldig bra. Jeg tror nok det viktigste er det strukturelle og organisatoriske grepene på samfunnsnivå. Sikre gode oppvekstvilkår, gode arbeidsmiljø, gode skolemiljø og så videre, som hindrer at folk liksom føler utenforskap, har dårlig tillit og trygghet til det sosiale og så videre. Så det handler jo da om å forebygge ensomhet, men i forhold til å på en måte fikse ensomheten en for en av dem som føler ensomhet, så er det på en måte to tilnærminger. Det ene er med sånn sosiale tiltak, sosiale møteplasser, sikre sosial støtte, bidra til å hjelpe de som trenger å komme i gang med å delta sosialt, versus mer sånn psykologisk tilnærming som går på tankesett og endre negative tankesett og øke folks trygghet i det sosiale og de tingene der. Og det siste har vist seg med å være mer effektivt sånn generelt. Men det kommer igjen på veldig an på hva slags type ensomhet du har. Hvis du er en eldre person som har mistet livsledsager og venner og så videre, så selvfølgelig så er det veldig nyttig å få nye sånne sosiale kontaktpunkter og delta digitalt eller fysisk med andre og nye nettverk og så videre. Det er kjempebra. Mens for de som har en mer kompleks og mer sånn kronisk form for ensomhet, som handler om dårlig tilknytning i barndommen, mobbing og så videre, som kanskje har vært ensom hele livet, der er det mer sånn psykologisk tilnærming som er viktig. Da, og kan oppsøke psykolog eller faghjelp for å få jobbe med sårbarhet for avvisning, for eksempel. Lav tillit, sosial angst, sånne ting som kan komme i veien og ødelegge for den forstyrrende sosiale kontakten. Hilde Østby, ja. Du skriver en bok om ensomhet. Ja. Hva er ensomhet? Ja, altså, jeg har forholdt meg til en forsker som heter John Cacioppo, som jobbet med noe som heter sosial nevrovitenskap. Og hans definisjon av ensomhet er veldig logisk for meg. Det er basert på en evolusjonspsykologisk forståelse. Altså, da vi levde på savannen i Vestafrika for 300 000 år siden, hva var det verste som kunne skje med et menneske? Altså, spiste han løve selvfølgelig. Men før det, hvis du fryktet at du skulle kastes ut av flokken, da visste du at du kom til å dø. At faren var der for at du skulle dø. Og det setter i gang en sånn ekstrem stressrespons. Det er frykt for løver, rett og slett. Ja. Men med noen ledd imellom. Ja, med noen ledd imellom. Så jeg prøvde å bryte ned ensomheten i forskjellige biter. Hva er det som setter i gang denne stressresponsen? Og da fant jeg masse veldig kul forskning på blikk og berøring. Det er gjort mye de siste årene på hva det sier gjør for oss. Kroppsspråk og det mellom linjene. Ja, og latter, ikke minst. Du vet jo hva en
ironisk eller hånlig latter kan gjøre med folk. Det er veldig lett å begå disse utstøtelsene. Rasisme, diskriminering, mobbing, vold, voldtekt. Alle disse utstøtelsene fra flokken, alle disse tingliggjøringene av mennesker, det er veier inn til ensomheten. Og den ensomme, viser forskningen, får også liksom mange grader av tilbaketrekning. Trekker seg tilbake fra fellesskapet, blir mer mistenksom, stoler mindre på andre, leser ansikter annerledes enn før. Og i hjertet av ensomhetsboka mi så er barn som utsettes for vold og misbruk og omsorgssvikt. Og i dette mørke hjertet så finner vi mange hundre tusen barn i Norge akkurat nå som vet hver dag at de ikke er elsket og tatt vare på av sine nærmeste pårørende. Og de barna har en dobbelt ensomhet fordi de blir ikke tatt vare på av sin viktigste flokk, og så går de ut i verden. Og så lyver de for å beskytte foreldrene sine. Det er det vanlige som skjer. Da er du ensom da. Så værer den unge flokken også, kanskje at de, ikke sant? Så de blir ekstra sårbare for mobbing og for ekskludering. Og det er det så er bare for et helvete av en ond sirkel. Ja, det er det som skjer. Akkurat det skjer. Og det viser forskningen også. Så utrolig hjerteskjærende. Ja, det har vært en veldig tung bok å skrive, og det er selvfølgelig basert på mine egne erfaringer også da. Altså, jeg er jo et sånt barn. Og jeg ble ekstra sårbar. Da jeg var 15, så ble jeg plukket opp av en pedofil som var skikkelig flink til å spore opp sånne barn som meg, for det er de. Som tok meg med hjem, og jeg ble gladelig med han hjem, for jeg lette etter et hjem. Og han ga meg sprit og filmet meg og voldtok meg. Det som er hjerteskjærende med å skrive om ensomhet er at det er helt tydelig ut fra all den forskningen jeg har sett, og min egen erfaring som et ensomt barn, er at det setter i gang sånne spiraler, ikke sant, av spiseforstyrrelse, det jeg har hatt, og ikke sant, at du ikke klarer å ta vare på deg selv. Barn som utsettes for vold og overgrep, de har en ekstremt høyere sannsynlighet for å få alvorlig depresjon som voksne, og få alt dette nedbrytende stresset da. Altså internett er jo, du kaller internett for en ensomhetsmaskin. Det høres veldig dramatisk ut, og det er veldig mye paradoksal forskning på sosiale medier. Mm. Så det er helt åpenbart at sosiale medier funker sånn at det knytter oss sammen med hverandre, selvfølgelig. Det er jo det det er laget til. Men som alt på internett, så blir alt forsterket med 1000 gangen, ikke sant? Og nettmobbing øker blant unge, og det når jo større ut, bredere ut, så du kan bli ydmyket foran mange flere enn bare de i klassen din. En kjempestor studie fra Italia, som ble foretatt under pandemien, da vi trengte internett mest faktisk, viste at, og det var 500 respondenter, viste at i det du går inn på internett, hvis du er ensom når du går inn på internett, så kommer du ut igjen av den økta mer ensom. Hva om du poster noe på internett da? Og det ikke er en eneste sånn tommel. Hva om det seiler forbi i stillhet? Det er en avvisning, og du føler deg avvist. Selvfølgelig gjør du det. Det er en helt fysisk erfaring å være sammen med andre mennesker, og bare sitte i samme rom og erfare det rommet her sammen. Ha noe sånn stille øyeblikk hvor vi famler litt og sånn. Og det å bli sett, det er veldig fint. Jeg tenker mye på det du sier om blikkontakt. Altså det å bli sett er ikke bare en frase, liksom, men altså helt konkret. Det å bli sett. De har forsket på babyer og mødrene deres, og sett at når mødrene ser babyene sine inn i øynene, direkte ansiktskontakt, da, så fyrer hjernen opp på de samme stedene i babyen som i moren. Og den kontakten blir liksom merkbart svakere, bare moren snur seg litt halvt vekk. Så vi knytter oss til hverandre helt på sånn mikroneurologisk nivå. Så knytter vi oss til hverandre hele tiden. Liksom det er det som er så hjerteskjærende når du ser en mor med en liten baby som sitter og ser på telefonen, og så prøver babyen å få øyekontakt. Det er jo et veldig berømt eksperiment som er laget av en mann som heter Edvard Tronick, som heter Still Face Experiment. Altså en mor som ser på barnet sitt uten noen følelser, det vises ingen følelser i ansiktet hennes, i 2 minutter.
Og på 2 minutter så friker den babyen ut. Det er en feeling der for noe sånn finsk fjernsynsteater. Altså, ja, men det er jo utrolig kjipt og stressende. Og du blir satt ut. Vi jager mening, men når du ser det døde, uttryksløse, da du ser ikke meningen. Nei, du ville blitt stresset hvis jeg hadde sett på deg sånn i 2 minutter, selvfølgelig. Altså de som ser dette her, som møter ensomme eller potensielt ensomme barn og unge hver dag, hva skal de gjøre helt konkret, tenker du? Altså, det jeg husker fra min egen oppvekst var jo sånne stakkarslige forsøk da. Altså at de spurte meg en gang. Og da sa jeg nei, det går bra. Selvfølgelig gjør du det. Du bruker utrolig mye krefter på å holde opp det skjoldet. Du kan ikke gi deg. Du må fortsette. Og så er det det som er veldig ekstra vanskelig da, og det er at den ensomme er ekstra på vakt og redd og har ikke så mye tillit. De vil teste deg mange ganger for å finne ut om det faktisk er mulig å stole på deg. Det som kan virke som avvisning er egentlig kanskje en bevegelse i riktig retning, men det er en test. Ja, ikke sant? Og så er det jo sånn at ensomhet gjør at vi blir usympatiske. Vi åpner oss ikke mot andre. Det som er tegnet på barn som opplever omsorgssvikt, det er jo at de enten trekker seg helt tilbake i stillhet og blir det der ikke-sjarmerende barnet, eller den bråkete. Altså seksuelle overgrep og omsorgssvikt blir ofte diagnostisert som ADHD. For du er hypervigilant, det vil si du er på vakt hele tiden, rastløs, urolig, ukonsentrert. Det er ikke så rart hvis du er skikkelig redd for å gå hjem, ikke sant? Så, den kjempestore Minnesota-studien som fulgte 200 barn i 30 år, viste at de som hadde en trygg tilknytning helt fra start, de var lærerens yndling, de gjorde kjempebra på skolen, de ble elevrådsformann, ikke sant? Ja, fikk sunne relasjoner gjennom livet, og de som ikke hadde, den spiralen bare går en dårlig vei da. Så jeg burde jo gitt opp. Men jeg har ikke det. Og jeg tenker at det vi må huske på, og som jeg prøver å huske på hver dag, det er at alle mennesker jeg møter på min vei er del av min flokk. Og det vil jeg at alle som leser min bok skal tenke, og alle de som hører på nå skal tenke, alle de jeg møter nå er del av min flokk. Vi bærer hverandre, vi har ansvar for hverandre hele tiden. Ja, det er ganske tung materie, den der ensomheten og utenforskapen som plager stadig flere av oss. Jeg tenker litt sånn løst på, altså, hva kan man gjøre med det? Altså, jeg tenker at det ligger i oss selv å kunne gjøre verden mindre ensom for de rundt oss. Jeg kom til å tenke på en bok som var skrevet av en australsk sykepleier som heter Bronnie Ware. Hun jobbet i det palliative i mange år, altså det vil si de mennesker i sine siste 12 uker før de skal dø. Og hun snakket med mange av disse døende menneskene i løpet av sin tid som sykepleier. Og så samlet hun de erfaringene i en bok. For hun spurte dem, hva er det du angrer mest på? Og da var det 4-5 punkter som gikk igjen. Altså jeg skulle ønske at jeg ikke hadde jobbet så mye. Jeg skulle ønske at jeg hadde vært mer sammen med barnet og kona mi eller mannen min. Men en som virkelig, som jeg tenkte mye på her, jeg skulle ønske at jeg ikke hadde mistet kontakt med gamle venner. Og det virker liksom bare, ja. Men altså, det er veldig viktig for folk. Du er med å dyrke og opprettholde vennskap, strekke ut en hånd til gamle venner. Det var en eller annen som kynisk venn av meg som sa at det skumleste på internett er ikke virus, men det er gamle klassekamerater som oppsøker deg på Facebook. Men det behøver ikke være skummelt. Hva med å sende en melding til en kompis du ikke har snakket med på mange år? Sende en melding til en gammel venn. Ringe noen. Ringe en gammel tante. Eller er det at vi prøver at vi føler at vi ikke klenger for mye? Jeg hørte, apropos på dødsleie, jeg husker jeg hørte et intervju med den kjente store norske filosofen Arne Næss. Det tror jeg faktisk var det siste intervjuet han gjorde før han døde. Og da sa intervjueren, Arne Næss, du kan mer om det å være menneske enn de fleste av oss. Hva vil du si, liksom, hva er den største lærdommen du sitter igjen med? Hva vil du si nå til, liksom, på dødsleie, hva er dine siste ord til det norske folk? Da sa Arne Næss, ja, det er ganske enkelt.
Ikke vær redd for å klenge. Ikke vær redd for å føle at du er innpåsliten. Strekk ut en hånd. Oppsøk folk. Spør folk hvordan de har det. Altså hele hans enorme kunnskap, så gjennom liksom 60 år som verdensledende filosof, og oppsummerte det. Ikke, altså, tørr å være klengete. Tørr å strekke ut en hånd. Det tenker jeg det er noe vi alle kan ta med oss videre. Og en god kur mot ensomhet.